Mange lider av FOMO når det gjelder investering i enkeltaksjer. Mye på grunn av folk som dette. Stopp! Ikke scroll videre. Det jeg nemlig kan, er å gjøre deg 7000% rikere. Så swipe opp hvis du har lyst til å gi meg sparepengene dine. Lytt på meg hvis ikke du vil sove i timen når det neste Apple... Nei, du kjøpte ikke Apple i 1984. Bitcoin, shitcoin, jeg gir faen... Eller Bitcoin i 2014. Men du kjøpte heller ikke Enron i 2001. Spennende selskap. Og det var bra. Hallo alle sammen. Caroline her, din favorittinfluencer, som ikke jobber i en snorkete bank. Så glem FOMO-en et øyeblikk, og invester heller i kunnskapen først. Det der penger i, er jeg i. Knus sparebøssa, ring bestemor. Du må tenke som en vinner. Vær en leder. Vær en sjef. Swipe opp hvis du vil se hvordan du også kan tjene penger og leve det livet her. Invester i DN før du begynner å investere.